Skal du ha en nedre kjenner? Hei, folkens! Faen for en jævla sol! Velkommen til en kjapp liten oppdateringsvlogg på en hyggelig fredag der vi har opplevd alt fra sol til, til regn til... Begge deler samtidig. Til folk som ikke vet at de skal legge seg i høyrefiler når vi kommer til å kjøre over ræva med bil. Viktig. Vi på vei til LAN, og dere vet sikkert at det har ikke kommet ut video siden mandag, men det har en naturlig forklaring. PC-en min har vært på rep siden hele uka her. Jeg fikk den tilbake i går, og det funket i cirka 3 timer, og så krasjet den. Så nå er den reparert igjen, men den selvfølgelig ikke med meg, den hjemme i Trondheim. Vi på vei på, til Spetland, og med meg Penguno, eller Penguno har med meg, jeg vet ikke hvem som var med hvem. Jeg som var med meg. Du var med meg, jeg bare sånn... Sitt på. Jeg har bare lyst til å fortelle deg en ting. Okay. Hver gang jeg på roadtrip, eller sitter på med kjæringen jeg kjører, så blir jeg jævlig trøtt. Okay. Det var jo et tidspunkt der jeg faktisk var jævlig trøtt. Ja, det er spennende. Nei, for faen, jeg var så jævlig sliten. Det var rundt 12-tida. Ja. Ja, rundt 11-12 år. Ja, jeg bruker alltid å sovne på bilturer. Vi har tatt bilturer før, og jeg sovnet. Selvfølgelig, da var det vært her i 18 timer, uten å forklare hvorfor det vært i 18 timer. Det var egentlig bare i 118 timer. Ja. Men uansett, så er jeg stolt av meg selv. Jeg har ikke sovet på bilturen. Jeg har våken fette tidlig i våres, før det. Ja, uansett da. Alt som er før meg. Så det er jeg stolt av, det vil jeg, det skal jeg huske. Men i hvert fall, vi skal på LAN i helga, og jeg skal vlogge litt fra LAN, det blir litt gaming. Det blir kanskje stream. Vi vet ikke om nettlinjen er bra nok enn til å streame på enda. Men det skal gå. Jeg tror det skal gå. Så da blir det antageligvis en stream i dag på Twitch. Så det er bare å følge med på alle sosiale medier, Instagram, Snapchat og så videre og så videre. Hvis du ikke streamer, så kommer du til å streame på min kasse. Ja, jeg kommer til å streame hos deg, tydeligvis. Så bare følg på Snapchat. Alt av sosiale medier ligger i beskrivelsen. Ta en opp på Snapchat for å følge med på hva som skjer utenom stream, privatliv og alt sånt. Ikke så gjerne mye spennende seg egentlig. Og så snakkes vi. Så får dere ha en god fredag videre. Og hvis du er taco i dag, skriv det i kommentarfeltet. Hvis du ikke spist taco, så hold kjeft. Så snakkes vi. Du kan spise Max Burger. Ja, for det har vi spist. Ja, det er godt. Yes, men da snakkes vi, så får du ha en fin dag videre. Så husk å like, kommentere, abonner, og så snakker du. Hei, hei!